jeg mener jo at humoren skal, den gode humoren skal være varm. Man skal flire av folk, med folk og ikke av folk. Men vi vet jo også at vi mennesker, vi kan jo også fryde oss over litt ondskapsfull humor, hvis den ikke rammer oss selv. Ja. Jeg ser du har et sørgebind på handa der, på armen, både du og Trond. Og jeg kommer til å tenke på en historie, sann historie fra Vesterål. Det var en kar som heter Karl, og så var kjæringa døde for han, så gifte han seg på nytt igjen. Men når han kom i krangel med nykjæringa, så tok han sørgebind på seg. Både for å minnes gammelkjæringa og for å terge nykjæringa. Nå vet jeg ikke om du har en trunkar og terger noen med det der. Nei, jeg tror ikke vi måtte det. Men Arthur, siden du har nevnt han Olup, som jeg spør, jeg er nødt til å spørre om. Har du filosofert over hva som gjorde at Olup kunne legge hele landet under lallene sine? Nei, at han gjorde det hele landet vet jeg nå ikke, men jeg funderte jo selvfølgelig hva det var som gjorde at han fenget såpass folk og så lenge, og det sikkert var flere ting. Mange var jo fascinert over hans eldvillige beretning fra Rallkrattlia i samlivet med Oema og Lars. Det så, men jeg for mindre syntes nok at han var best når han var samfunnskommentator, når han gikk løs på makten. Ja. For den makt som blir utflitt fortjent, og er ferdig, den som blir fortjent utflitt, har ingenting å stille opp. Så jeg tror nok jeg likte han aller best der, ja. Hva sier det. Men etter jeg har stått ved siden av han så mange år på scenen, så la jeg også merke til hans utrolige evne til å time replikkene. Og ikke minst til å improvisere. Det har gått utover meg en del ganger. Ja, over meg også faktisk. Ja, det er sant det. Det høres ganske merkelig ut, men når han var på sitt verste, så kunne jeg som Arthur stå utenfor nærmest og høre hva han kom med. Ja. Jeg ble satt ut av spill. Jeg husker mange episoder, men et spesielt show, jeg husker Tore, du var med på det. Ja. Det var, vi skal så langt tilbake i tida som at det var begynt med prøverørsbarn her på i Nord-Norge, og snakket om prøverørsbarn. Ja. Så forteller han Ole. Jeg hadde prøvd for noen show å lage noe stoff på det der, men jeg synes ikke jeg fant noe som var morsomt nok. Det er droppet det. Men på scenen, her går han jo i gang, gamlingen. Og Leina på egen hånd. Så sier han. Ja, Skoglund, du vet vel det at de begynte med prøverørsbarn her i Nord-Norge? Ja, og det der hadde Emma lest i avisen, så sier hun til meg, Olup sa hun, nå har jeg prøvd å få barn med en kjent far, og resultatet ble noe deretter. Så nå har jeg lyst til å prøve med en ukjent far, og dermed for hun bort på kvinneklinikken og skulle få seg prøverørsbarn. Men hun kom hjem med uforrettet sak. Hvorfor det? De hadde ikke store nok rør. Nei. Godt vann, tøtta! Du har jo, Arthur, i løpet av de her vel 40 årene du hadde et samboerskap med han, Olup, vært nødt til å gå ut og forsvare gamlingen. Ikke minst fordi at han heier med han Lars veldig. Ja, da, han fikk jo i starten noen sånne trøkker for med at han fremstilte han Lars sånn litt sånn enfoldig. Men det er jo noe menneskelig der å mobbe andre for liksom å hevde seg selv, så han hadde jo noen menneskelige egenskaper der også. Og vi kan jo ikke gå lenger enn her i Rorbua og se, du har jo mobba folk som ikke kan forsvare seg. Han har møtt piano, men det holder jo faen ikke det. Du ligger stille han mye med Lars nå. Nei, så jævlig kan vi ikke være med han. Han Olup sa om han Lars. Jeg tror han Lars må være tvilling, for et menneske alene kan ikke være så steike dum. Tror du han Myhre er trilling? Siamesisk.
Han er siamesisk til det. Vi har begynt å delta han opp nå. Bort på øen. Men Lars hadde jo... Forskjellen mellom mannen Lars er jo at Lars hadde jo evnen til å forsvare seg. I hvert fall av og til. Ja, en eneste gang kan jeg huske at han Lars tok luren av faren. Han hodet for å sitte han Lars i det. Lars, jeg var så gammel som deg, da gifte jeg meg. Ja, svarte han Lars, det kan du takke meg for. Men jeg... Du husker, da ble han Oluf taus. Ja, da var det eneste gangen han Lars hadde tatt knekket på han Oluf. Til slutt, Arthur, før vi forlater, du er nødt til å ta et par historier med Emma. Ja, Emma vakte jo så enormt i Oluf sin fantasi. Etter hvert, hun var jo på scenen, søsteren min spilte Emma i første episoden av Oluf i 19... begynnelsen av 60-årene, men han vokste jo i fantasien, så det var umulig å føre fram på scenen. Like til Elisabeth Grannemann ville spille Emma, men hun rakk ikke til. Hun rakk ikke til. Ja. Så han la jo ut om henne, men han var jo, og er jo fortsatt glad i kjæringa. Det er jo et kjærlighetsforhold i det ekteskapet likevel. Han kunne jo fortelle meg i sin ungdom. Det er ikke sant til vennene. Arthur, der møtte hun Emma da hun virkelig var i sin ungdomsprakt, altså. Hun var så sexy og frodig at det vil du ikke tro. Vet du, jeg fikk et brøstbilde av henne for å ha i fotoalbumet mitt, men jeg fikk faen ikke fotoalbumet mitt igjen. Men Emma skuffet bare meg en eneste gang i livet. Det var første gangen da vi lå og koset oss i lag. Skjønner du? Ja. Jeg trodde hun var lidenskapelig, men det viste seg senere at hun hadde bare astma. Takk skal du ha.